Og nå vil jeg også snakke om hvorfor vi vil fremme video, podcast og ikke bare podcast. Og årsaken til det rett og slett fordi at vi vil bli funnet og sett. Velkommen til denne videopodcasten som jeg sender nå her på ferie eller workation. Vet du hva, jeg tenkte at jeg har vært litt rundt i området her for å finne den mer eller mindre perfekte plassen å spille inn en videopodcast på. Men det jeg skal si, det at nå det faktisk lenge siden jeg har spilt inn noen videopodcast, og det jo nettopp det som en del av nøkkelmomentene til at du skal lykkes med podcast, eller videocast som du vil det. Det at du bør være konsistent, altså konsekvent konsistent. Jeg vet ikke helt hva det heter. Fortell meg gjerne hva du tenker at det heter. Suksess kommer som regel ikke over natta, ikke sant? Veldig mange som har lyst til å tro det, at suksess kommer over natta. Men i denne episoden så skal jeg vise deg og fortelle deg litt om hva slags utstyr vi bruker faktisk her, akkurat her og nå, og hvordan du også kan gjøre det, for dette her faktisk et veldig enkelt oppsett som jeg kommer til å snakke litt om akkurat i dag. Du bedriftseier eller markedsfører og vil lære mer om video og markedsføring? Her skal vi nemlig snakke om å få maksimal effekt av det du gjør. Vi lever det vi lærer med nettopp podcast og video i samme slengen. Du hjertelig velkommen til å følge med videre. Podcast kan jo være alt mulig fra og til. Det kommer helt an på hvor profesjonell du vil at den podcasten din eller video, altså vi snakker nå også om en videopodcast, men jeg skal også tenke på at det lyd vi skal ha litt fokus på her, fordi det ikke alle som kommer til å se dette her. Men samtidig så skal du som ser på denne videopodcasten, du skal også få verdi, så jeg kommer også til å få inn noen innklippsbilder etter hvert, basert på det som jeg faktisk snakker om. Dette oppsettet som du ser her nå, det superenkelt, rett og slett fordi at jeg gjerne ville gjøre det superenkelt. Det en mobiltelefon, et stativ, en trådløs myggmikrofon for mobiltelefon, og meg selv akkurat her hvor jeg sitter på denne benken her ved Røssesundet ved havna Tjøme. Og jeg gjør dette her fordi at jeg har lyst til å slå flere fluer i en smekk. Jeg har lyst til å både se og være litt inspirert av omgivelsene som jeg faktisk sitter i her. Og likevel så det viktig at videopodcast skal levere verdi til både den som ser på og den som hører på. Så den verdien jeg føler at jeg gir deg nå, det faktisk to ting. Jeg viser deg det som av hvilket utstyr jeg kommer til å bruke, eller ikke kommer til, men det utstyret vi bruker her. Og jeg skal også snakke litt om noe som heter retensjon. Det vil si hvordan du skal få folk til å holde seg på podcasten eller videokasten din fra begynnelse til slutt, og hva som kan gjøre at de fortsatt vil holde seg der. Og jeg baserer meg på statistikk, basert på det jeg har sett faktisk fra YouTube-kanalen vår før. Jeg vet litt hva som skal til for å altså det som ofte skjer, det at man får en sånn hvis du tar utgangspunkt i 100%, så vil du se at de fleste videoer starter på 100%, ikke sant? Og så det om å gjøre å tenke på hva som skal til for at den kurven ikke faller alt for brått, men at den relativt flat, og at du faktisk ser at en kurve når helt til slutten. På YouTube så kan du se akkurat hvor det publikum faller av. Og det det som så interessant, for det betyr at du kan teste ut, og så kan du se hva som skjer, og hvor publikum faller av. Eller også hvor de spoler tilbake for å se mer eller høre mer, ikke sant? Og hvis de vil høre mer, så kanskje de ikke oppfattet akkurat helt hva du sa, eller vil høre det på nytt, og da vil de spole tilbake, og da vil den grafen få et lite hopp. Da skjønner du at folk enten spoler tilbake, eller de hopper rett inn akkurat der hvor i denne delen av episoden. Hvis du helt ny på video eller helt ny på podcast, så tenker du kanskje ikke på akkurat dette her. Du tenker kanskje at ja, men jeg skal egentlig bare skravle litt, og kanskje du skal ha noen i studio, og du bare begynner å skravle og få folk til få samtalen i gang. Men du må også respektere at folk flest ikke har så god tid, så de vil gjerne finne ut raskt om denne episoden noe for dem,
eller ikke. Og det der du må gripe seerens eller lytterens oppmerksomhet nesten med en gang. Og så må du også prøve å klare å holde dem der fra begynnelse til slutt. Det krever trening. Du får det kanskje ikke til med en gang, og du vil også se hvor folk ramler av. Og jeg vil også akkurat da snakke litt om hvorfor. Altså, jeg vil gjerne komme inn på ditt hvorfor. Hvorfor vil du ha en podcast? Det fordi at alle andre gjør det? Fordi du har hørt at det smart? Har du tenkt over om det kommer til å være en jobb? Har du tenkt at dette skal være en sånn one hit wonder, ikke sant? At du bare skal ta av med en gang? Som regel så må jeg bare si at da vil du antageligvis bli skuffet, og dessuten så det ikke det du egentlig bør satse på. Jeg ville si at du heller bør satse på å bygge langsomt og stødig, og også begynne å sjekke hva som faktisk fungerer, og prøve å finne ut hva ditt ideelle publikum vil ha fra deg. Jeg synes det vanskelig selv. Jeg synes det vanskelig selv å vite hva mitt ideelle publikum faktisk vil ha fra videomarkedsskolen. Så hvis du her og lytter eller ser, så skriv gjerne noe om det i kommentarfelt, eller gå inn på YouTube og sjekk videopodcasten her og skriv i kommentarfeltet. Vi blir så superglad for at du kommer med dine innspill, sånn at vi kan få levert best mulig tjenester til deg. Det mange som tror at det også være på workation, sånn som dette så idyllisk, ser så utrolig idyllisk ut. Du kan ta med deg kontoret ditt overalt, og du kan være overalt. Og på en måte så det jo sant. Jeg kan ta med meg mobiltelefonen, jeg kan ta med meg laptopen min så mange steder, og reise hvor som helst, egentlig. Men samtidig så kommer det også inn en del momenter som man kanskje ikke tenker over. Og det ene jo det som med at der hvor du sitter, og nå hører du også kanskje litt hundebjeff i bakgrunnen, men der jeg satt på det hotellet der i stad, og du ser at nå har jeg skiftet kameravinkel. Hvis du inne på YouTube så ser du det. Så nå sitter jeg og peker på havna Tjøme hotell, og der tenkte jeg at der skulle jeg få jobbe, ikke sant? Og så kom det inn en del gjester som på kurs og konferanse, og da ble det jo ikke så stille å sitte og jobbe der likevel. Og så det jo sånne steder som dette her. Akkurat nå det veldig stille og rolig her, og heldigvis for det, for det ikke alltid at det skjer heller. Og en annen ting at det laptop-livet som du kanskje har hørt om, eller som du kanskje drømmer om, det skjønner ikke jeg noen ting av. Det nesten klin umulig, fordi at det skaper gjenskinn i skjermen, med mindre du kanskje har en slags paraply eller noe sånt noe over skjermen. Men jeg tenker også at det ikke så veldig smart eller ordentlig å jobbe sånn, fordi at da du egentlig ikke fullstendig til stede akkurat med det du gjør. Altså akkurat nå, for eksempel, så sitter jeg her i sola. Det blir ganske varmt her. Jeg må ha solbriller på, for ellers så blir jeg blendet. Og da gjør jeg det. Da sitter jeg her og jobber, og da har jeg bestemt meg for å gjøre akkurat det. Men hvis jeg skal faktisk også føle at jeg har litt ferie, så vil jeg bare ta det i sånne bolker, at nå jobber jeg, og så jobber jeg kanskje til så lenge, og så kan jeg ta litt pause, ta litt ferie. Det som også en greie når du på workation, det at du bør prøve å finne en dedikert plass. I dag, for eksempel her ute, så det sol, det vindstille. Det spesielt, jeg vil spesielt presisere vindstille, for med en gang det begynner å blåse litt, så hører man det veldig tydelig inn på en sånn mikrofon som dette her, med mindre du faktisk har en lydhette til det. Og så det alle de andre tingene. Det kommer folk forbi, det hunder som bjeffer, det fugler som skriker, det båtmotorer, det biler, hva som helst som kan komme og forstyrre i opptaket ditt. Så du kan ha flaks, det kan være kjempefint å bare ta det på sparket, sånn som her. Det ikke helt på sparket, for jeg har faktisk planlagt denne podcasten, men det liksom to ting jeg vil nå si med dette her, og det at ha dedikert tid som du bruker til å jobbe i egnet sted, og også nummer 2, når du skal ha fri, så ta deg fri og bare gjør det beste ut av det, og bare pust ut, ta vare på deg selv, og gjør at du klarer hva det man kaller for noe work-life balance.
Og nå vil jeg også snakke om hvorfor vi vil fremme video, podcast og ikke bare podcast. Og årsaken til det er rett og slett fordi at vi vil bli funnet og sett. En vanlig podcast innbiller meg, jeg har ikke testet det ut i lengden, men jeg innbiller meg at det er vanskeligere å faktisk få folk til å komme inn på den og høre på den ferdig. Hvis du har klart å få det til, kudos til deg, kjempebra, men jeg er ganske sikker på at hvis du gjør det ekstra med å spille inn en video samtidig, som du kan distribuere, som du kan klippe opp, som du kan bruke på flere plattformer til å promotere hele podcasten din, så er det det som vi fremmer i det som vi kaller for programmet vårt, maksimal videoeffekt. Og samtidig da så vil jeg også begynne å snakke litt om det, fordi at i august 2024 så skal vi ha en videopodcast challenge i programmet vårt, som gjør at du kan lære mer om nettopp dette her med å holde videopodcast. YouTube har jo nå begynt med YouTube podcast, som faktisk er videoer. Så selvfølgelig, ja, du kan selvfølgelig ha videopodcast. Og i det programmet så skal jeg også lære dere hvordan man kan strippe lyden, hvordan man kan bruke dette her på flere steder, sånn at du får spredning og blir synlig og blir sett. Og samtidig så er det faktisk en challenge. Så når det er en challenge, så betyr det at du kan gå og så gjøre oppgaven. Jeg vil ikke at du bare skal sitte her og lære teorien og se på meg og bruke meg liksom som underholdningsverdi. Jeg vil at du skal gjøre jobben selv, sånn at du faktisk får resultater, får fremmet din merkevare, din bedrift, hva som helst, hva det er du ønsker å få promotert. Og det passer for veldig mange dette her som rett og slett har lyst til å begynne å lage podcast, og som har lyst til å bli synlige. Og jeg kan også innrømme at jeg er litt sjenert. Jeg synes ikke det er så innmari kjekt at noen kanskje hører det jeg sier, og så tenker at hva i all verden er det den dama der egentlig gjør for noe? Så jeg forstår den sjenansen, men samtidig så er det liksom noe med det også. De sier på engelsk at punch fear in the face and move on. Så nå kommer det faktisk noen, så nå skal jeg bare... Og da kom det noen forbi her som faktisk spurte hva jeg holdt på med, og da tenkte jeg at jeg bare forklarer hva jeg faktisk gjør. Jeg sa at jeg holder på å spille inn en videopodcast og har både ferie og jobb litt i samme slengen. Så det var jo litt morsomt. Og de sa da at de skulle ta oss og prøve å finne podcasten og høre på. Så det er det verste som kan skje noen ganger. Så hvis du er litt sånn at du tenker at dette her er så flaut, jeg tør ikke dette her, tenk hva vil andre synes, så snakk med dem. Ta også, som jeg sier, punch fear in the face, altså prøv å gjøre ting selv om du er redd. For det er stort sett sånn at de fleste er litt redd for å dumme seg ut. Her snakker vi også mye om mindset, og det tenker jeg vi kanskje faktisk kan lage en helt egen podcast-episode om det mindsettet som må til for at du skal komme deg videre og gjøre det til på tross av frykten din. Hva vil skje hvis du gjør det på tross av frykten din? Jo, du vil komme deg noen steg videre. Det er personlig utvikling. Du kommer til å bli bedre, og du kommer til å tenke at ok, jeg klarte dette. Nå klarer jeg faktisk mer enn det jeg trodde. Så det er utrolig bra personlig utvikling. Tilbake til maksimal videoeffekt-programmet vårt. Jeg må snakke litt om det. Fordi at det er noe som jeg synes vi har funnet et genialt navn på det programmet. Og vi kommer også fremover. Du kan velge å faktisk ha det som et medlemskap, som du betaler månedlig avgift på. Eller du kan kjøpe det som en engangstilgang til selve programmet. Og da har du det selve programmet på livstid. Med i maksimal videoeffekt så har vi også noe som heter maksimal forum. Det vil si at vi har publikum vi har deltakere som følger hverandre, som støtter hverandre og som bygger hverandre opp. Og vi kommer til å kjøre mer på dette her nå til høsten, hvor vi også skal prøve å dele folk inn i grupper, sånn at de faktisk kan hjelpe hverandre og støtte hverandre og jobbe hverandre fremover, for de som ønsker det selvfølgelig. Dette programmet er alltid åpent, så jeg kommer til å legge en link inn under her sånn at du kan gå og se hva det er for noe. Nå skal jeg slutte med denne salgspitchen, fordi at
Det også har jeg lært at de fleste har ikke så lyst til å bare ha salgspitch på podcaster, de vil ha verdi, og jeg tror jeg har gitt deg verdi nå, og jeg vil også bare si at det som også et siste tips jeg vil komme med når du skal filme sånn som dette her og ha en videopodcast, det at du tillater deg selv å ha litt pause både før og etter klippene, fordi at da blir det så mye enklere å få gjort det. Og i fremtidige podcaster så skal vi nå også ha noen intervjuer inne i vårt nye studio som du kan se bilde av hvis du på YouTube nå, eller på videopodcast. Så hvis du også har lyst til å være gjest på vår podcast, så kanskje sitte og spille inn i vårt studio, så kan du sende oss en melding, men jeg vil at du skal komme med en veldig god grunn til hvorfor du føler at du passer inn på vår podcast. Vi har nemlig noen kriterier for dette her. Det må passe inn under termen video og markedsføring. Fordi at det det vi gjør på vår kanal. Så det jeg tenkte kunne passe fint nå, at du kan se en video om hvordan du kan bli tryggere foran kamera, eller det vil si hvordan vi blir tryggere foran kamera. På YouTube så kommer jeg til å legge det inn i endscreen her sånn, i sluttskjermen. På podcast så kommer jeg til å linke til den episoden under selve podcasten. Så da ser jeg deg i den videoen. Ha det bra!